Velkommen til denne forelesningen om lesing i fagområdet geografi. Denne forelesningen vil dreie seg om de tenkemåtene som ligger til grunn for disiplinen, og de mest sentrale teksttyperne, om det vi kan kalle faget sin literacy. Dosent i fagdidaktikk Rolf Mikkelsen sier at geografi er omgivelsesfag nummer 1. Selv om en logisk konsekvens av dette er at ekskursjoner og turer er selvsagte deler av faget, er det ikke alltid at det lar seg gjøre at en kan bevege seg ut i omgivelsene. Og da er representasjoner som kart, atlas, bilder og tegninger nødvendige å ta i bruk for å bidra til geografisk orientering. Det krever andre lesemåter å lese de ulike tekstene i et fag som dette. Andre lesemåter enn å lese en linær eller en sammenhengende tekst. Elevene må derfor få opplæring i og trening i å hente ut informasjon og sette sammen funnene til en helhet. Geografi er et fagområde som har mange anledninger til å hjelpe elevene i å utvikle denne lesekompetansen. Vi skal nå gå over til å se på ulike aspekter ved lesing av typiske meningsbærende ressurser en møter i geografi. Kart, både topografiske og tematiske, illustrasjoner, tegninger og statistikk, framstilt gjennom grafer og tabeller. Kart, illustrasjoner og grafer er med andre ord eksempel på ulike modaliteter eller uttrykksmåter som vi møter i faget. Lærebøker i geografi inneholder mange ulike tegninger, kart, bilder og grafer, som både utvider og utdyper verbalteksten, som dette eksempelet fra et læreverk for ungdomstrinnet. De ulike meningsbærende ressursene som oppslaget viser, har både ulike muligheter og avgrensinger. En verbaltekst kan lettere enn et fotografi eller en tegning uttrykke for eksempel tidsrelasjoner. Et fotografi er på sin side egnet til å uttrykke det som har med rom og plassering å gjøre, men også for å uttrykke for eksempel dramatikk eller harmoni, sånn som de to fotografiene på lærebokssiden gjør. Tegninger, sånn som den nederst i venstre hjørne, får fram tredimensionaliteten. Hvis en gjennom tegninger skal uttrykke det som har med tid og årsaker å gjøre, må en ta i bruk flere meningsbærende ressurser. Når en skal illustrere hvordan kontinentene beveger seg fra hverandre, sånn som figuren øverst til venstre, trenger en piler i tillegg til illustrasjonene for å kunne uttrykke de prosessene og endringene som finnes. Grensene og potensialet for hva en kan uttrykke gjennom en modalitet kaller vi modal affordans. En grafisk framstilling, slik tegningene av kjegle og skjoldvulkan nederst til høyre, viser i et samspill mellom verbaltekst og tegninger hvordan prosessen går for seg. Verbalteksten i brødteksten sier ikke direkte hva form disse vulkanene har, bare at skjoldvulkanen er flatere enn kjeglevulkanen. Derimot så kommer skillnaden mellom de tydelig fram i illustrasjonen. Om en verbaltekst som skulle ha uttrykt både prosessen som går for seg og hva som skiller de to fra hverandre, måtte han ha brukt mange ord på å forsøke å forklare det samme. Men på grunn av at verbalspråket har en annen modal affordans, altså andre muligheter og avgrensinger, ville en sånn framstilling ikke ha vært like hensiktsmessig. En figur som denne gir leseren en kompakt og effektiv framstilling av disse forholdene. En kan si at figuren gjør det abstrakte til noe mer konkret. Og sånn sett så er det ikke rett å si at et bilde sier mer enn ord. Det uttrykker noe annet fordi det har en annen modal affordans. Kart er for geografen hva noter er for musikeren, skal filosofen Immanuel Kant ha sagt. Og ennå i dag er kanskje kartet den ressursen som først og fremst var koblet til geografifaget. På en forholdsvis liten flate rommer et kart store mengder informasjon som storleik, avstand, høgde, dybde og lignende. Rolf Mikkelsen sier at kart er en form for språk, og som alle andre språk har kart en struktur, et innhold og ulike metodiske utfordringer. Med andre ord er kart tekster som må leses, og elevene trenger å lære hvordan de skal lese disse semiotiske ressursene som ulike karttyper består av. Til kartlære er det i tillegg knytt særmerkte fagomgrep som elevene trenger ha en forståing for og beherske for å kunne både behandle og bruke informasjonen de finner i kartet. Målestokk, ekvidistanse og rute- og gradnett. Ved å arbeide med dette vokabularet gjennom for eksempel omgrepskart, to- eller trekolonnenotat, vil elevene få øke sitt fagspesifikke ordforråd og få en verktøykasse som de selv kan ta i bruk i arbeid med faget. Dette betyr med andre ord at det å være god i et fag innebærer også å kunne uttrykke seg med et fagspesifikt ordforråd. I geografi møter en mange ulike typer kart som har ulike formål og ulike særtrekk. Tematiske kart løfter fram noen spesifikke aspekt, som for eksempel økonomiske forhold, demografiske forhold eller lignende.
og dette gjør at de bare gir mening ut fra disse bestemte formålene. Det derfor viktig både å finne og å lese tematiske kart ut fra hva en skal se etter. Skal elevene for eksempel studere befolkningsutvikling eller kartlegge ulikheter i velstand, trenger de kanskje bruke tematiske kart som illustrerer og synliggjør dette. FN-sambandet sin side Globalis har tematiske kart over alle land, slik kartet her et eksempel på. Her kan elevene finne oppdatert informasjon og statistikk for å kartlegge og sammenligne ulike forhold. Å lese ulike karttyper stiller krav til den visuelle lesekompetansen hos elevene, siden de må klare å kombinere de ulike elementene i framstillingen. Elevene trenger dermed lære å forstå hva de forskjellige karttyperne uttrykker gjennom de ulike modalitetene eller uttrykksmåtene, og ikke minst hvorfor en skal lese de ulike kartene, hva formål de har. Å lese et tematisk kart krever at elevene forstår fargebruken i kartet. De kan ikke bare studere kartet, men må også koble sammen informasjonen som finnes i tekstboksen til høyre. Som nevnt er geografi et fag som Mikkelsen kaller et omgivelsesfag, og representasjoner som tegninger og fotografi synliggjør for eksempel hvordan naturen former landskapet. Studien til Anne Løvland viste at elever oppfatter bildet som pynt eller som noe for små barn. Og det grunn til å tro at dette gjelder bildet i geografiboka også. Men samtidig, selv om mange elever ikke ser nytten av disse tekstene, er det motiverende for lesesvake elever å åpne en lærebok med mange illustrasjoner. Illustrasjonene og bildet kan være en inngang til de lengre brødtekstene. I lærebøker i fag som norsk eller historie finnes det fotografi av personer eller bilder som illustrerer situasjoner som brødteksten handler om. Mens illustrasjonene i geografibøkene ofte framstiller et fenomen eller en prosess. Elever klarer ikke alltid å skille dette og oppfatter en illustrasjon som en illustrasjon uten å reflektere over formål. Når en tegning viser hvordan jordskorpeplatene beveger seg, sånn som vi så et eksempel på fra lærebokoppslaget, må elevene lære hvordan de skal tolke de ulike modalitetene i figuren. Anne Løvland viser i boka På jakt etter svar og forståing hvordan en kan gjøre dette. Ved å gi elevene arbeidsark med en illustrasjon og så statssetninger, tegninger viser at, må elevene tolke den meningen de skaper utifra illustrasjonen på grunnlag av informasjonen som de finner i den skriftlige brødteksten, som for eksempel læreboka. En annen type tekst som hyppig i bruk i både lærebøker og autentiske tekster i geografi, statistikk, uttrykt gjennom diagram, grafer eller tabeller. Statistikk endrer seg fortløpende når nye undersøkinger ligger til grunn. Å bruke autentiske tekster, for eksempel statistikk hentet fra Statistisk sentralbyrå eller Globalis, i stedet for læreboka, er derfor nødvendig for blant annet å kunne ivareta kompetansemålet i hovedområdet i ungdomstrinnet, som sier at elevene skal kunne sammenligne størrelse, struktur og vekst i befolkningen og analysere befolkningsutvikling. Statistikk uttrykt i tabeller eller grafer er teksttyper som gjerne viser forholdet mellom to eller flere fenomen, og som nytter seg av andre tegnsystem enn det rent verbalspråklige. I en tabell kan et tallmateriale framstilles på en mer oversiktlig og systematisk måte enn da en ren verbaltekst klarer. Grafer på si side visualiserer øke eller nedgang i et forbruk, forekomst eller lignende tydeligere enn det verbalteksten kan. Slike teksttyper må derfor leses på en annen måte, ikke nødvendigvis linært fra venstre mot høyre som verbalspråklige tekster. I PISA blir disse tekstene kallet ikke-kontinuerlige tekster. Dagrun Skjelbred understreker viktigheten av at elevene lærer å lese denne type tekster på en adekvat måte. Resultat fra nasjonale prøver og PISA viser at denne type tekster er det mange elever som finner vanskelige å lese og tolke. Astrid Ro slår fast at det neppe er de tekniske leseferdighetene som er hovedgrunnen til at mange elever ikke finner fram til riktig informasjon i tabeller og diagram. Det er snarere da at ikke de har nok kjennskap til hvordan informasjonen i slike tekster er strukturert, og dermed ikke klarer å finne fram i eller å tolke det som står. Å lese slike teksttyper krever også rekneferdigheter, og elevene må få opplæring i og trening i å hente ut tallmateriale og sette sammen funnene til en helhet. Geografi er fagområdet som har mange anledninger til å hjelpe elevene i å utvikle denne lesekompetansen. For eksempel møter elever tabeller og grafer i lærebøkene når de skal lære om klima, temperatur og nedbør, eller når de skal ha om befolkningsutvikling. Dette gir læreren gode muligheter til å hjelpe elevene i å trene på å avkode slike semiotiske ressurser,
ved å la elevene for eksempel undersøke befolkningsvekst og reflektere over årsaker. Som vi nå har sett, geografi et fagområde som trenger ulike representasjoner som kart, illustrasjoner og statistikk for å konkretisere og gjøre omgivelsene som langt vekke lettere tilgjengelig for elevene. Geografi har sin egen literacy, det vil si sine teksttyper, sitt fagspråk og sine lesemåter. Og for at elevene skal kunne nå kompetansemålene i faget, det nødvendig at de behersker denne spesifikke formen for literacy. Det læreren som leselærer i faget som har pakket ut tekstene for elevene og gir de strategier som de kan bruke i møte med disse teksttyperne. God leseopplæring i geografi tar hensyn til egenarten faget har og hjelper eleven inn i kunnskapen, terminologien og tekstene i faget.